I denne podcasten snakker vi med de fremste virksomhetene i Norge på teknologi, digitalisering og transformasjon. Hva skal til for å lykkes, og hvordan går man frem? Du lytter til Teknologi og mennesker, en podcast av Atea og Oslo Business Forum. Da vi tilbake med en ny episode. Mitt navn Christian Brostad, og jeg jobber i IT-selskapet Atea. Et tips, hvis du abonnerer på podcasten, så får du nye episoder rett inn i spilleren din. Finansbransjen har alltid ligget langt fremme når det kommer til digitalisering, bruk av teknologi og samarbeid. Bank er en næring der teknologi møter tradisjon, og der nye ideer endrer hvordan vi forvalter og tenker på penger. Og vi trenger ikke engang nevne VIPS, vi husker vel ikke livet før VIPS. Men samtidig skjer det store endringer. Den teknologiske utviklingen er på speed, cybertruslene er større og bredere, konkurransesituasjonen er tilspisset, og vi lever i en mer usikker verden. Og det er også faktisk endrede brukervaner. I denne episoden skal vi snakke om finansbransjens innovasjonskraft, hva som skal til for å lykkes, og hva som blir the next big thing. Ukens gjester, veldig hyggelig å ha dere her, men folk må høre hvem dere er. Maria Ervik Løvold, som er konserndirektør Technology and Services i DNB. Og så har vi Siren Sundland, konserndirektør Strategi og Digital Distribusjon i Sparebanken Vest. Og, ikke minst, årets digitaliseringsleder 2023. Velkommen til dere. Takk. Tusen takk. Nå var jeg veldig sånn skrytete på vegne av bransjen, men Siren, det er vel noen områder går litt tregt på? Finansbransjen fortjener skryt, men med konteksten av at vi, Maria og jeg, er enormt privilegierte som jobber i en veldig profesjonalisert industri, som er gjennomregulert i verdens mest digitaliserte land. Så forutsetningene er jo veldig, veldig gode. Så har vi sett, særlig på svindelsiden, jeg har lest at det er dobling i antall svindelsaker siden 2020. Her har finansnæringen gått sammen, og sammen med myndigheter for å representere mye sterkere motmakt. Men jeg skulle ønske at vi hadde sett samme kraft og koordinering for 4-5 år siden, når opptakten til det massive arbeidet knyttet til antikvitvask startet. Og så synes jeg at vi har tilsvarende treghet i systemet når vi må ta inn over oss konsekvensene av at rundt 20% av Norges befolkning er det Digdir kaller digitalt sårbare. Så vi har veldig mye ugjort. Er det en riktig observasjon? Ja, jeg er enig, fordi ja. Jeg synes jo egentlig et spørsmål. Jeg er jo egentlig veldig enig med det du sa først, da, at jeg synes at bankene er, i Norge er kommet utrolig langt på digitalisering. Altså når jeg reiser på konferanser rundt om i Europa, så er jo de veldig imponert over både hva vi har gjort, men også når jeg sier at det er under 3% i Norge som bruker kontanter hver dag, så forstår de på en måte ikke hvilket, ja, de synes fortsatt er helt veldig imponerende. Da. Og jeg er jo veldig enig her, men jeg synes også i forlengelsen av det, så tror jeg også at banknæringen og det offentlige har vært veldig gode til å samarbeide. Vi har jo også samarbeidet i mange år gjennom digitalt offentlig samarbeid. Vi har utviklet API-er både fra bankernes side og fra det offentlige sin side, som gjør at vi har fått en veldig sånn effektiv håndtering av en rekke fellesløsninger som har kommet borgerne i Norge til gode. Så jeg skjønner på en måte spørsmålstillingen din, men jeg synes at vi har kommet veldig langt. Og så er jeg helt enig med Siren at det som er utfordrende, det er at når teknologiutviklingen nå går raskere og raskere, så sliter også det regulatoriske med å holde følge. Og jeg synes at hvitvasking og bedrageri er et godt eksempel, fordi sånn som hos oss, da, vi har kjempestore enheter som sitter og stopper 1 milliard i året i bedrageri og svindelforsøk. Vi sliter likevel med hva vi får lov å utveksle med Sparebanken Vest, hva vi får lov å få av informasjon fra politiet i Oslo. Og hvis vi bare ser hen til Sverige, så ser vi at de har en mye, hva jeg skal si, jeg vet ikke om det er lovverket som er annerledes, men jeg har i hvert fall en friere tolkning av lovverket med tanke på hva de deler med det private. Og der tror jeg vi har noe å gå på. Og så skal vi jo sikkert snakke litt om AI i dag også. Mm. Og der er jo også et område der lovgiver enda famler litt. Da. Altså ikke bare i Norge, men i Europa. Så ja, jeg synes vi er kommet veldig langt, men de områdene som vi henger på, tror jeg handler mer om samarbeid enn at ikke bankene henger med i den teknologiske utviklingen. For jeg synes egentlig vi er ganske gode. Og så jeg tror du... Jeg tror du
men det du inne på då att det är lovmässiga regulatoriska utmaningar inne i detta terrängen här det är helt uppenbart och det att få till en sån national transaktionsövervakning det har de fått till i England och gjort lovändringar där med betydlig omedelbar effekt och jag har också sett korleis ING stora internationella banken med huvudsäte i Nederland också jobbar på samma måte och där tunga forskningsinstitutioner är kopplade in i detta regime då för det höres ju väldigt sån abstrakt ut på en måte med national transaktionsövervakning men det som egentligen står på spel här är ju enkeltkunders trygghetsfølelse. Så når all verdiskaping i Norge er tuftet på tillit til banker, tillit til hverandre, så kan ikke vi sove i timen når andre nasjoner bruker handlingsrommet for å ivareta trygghetsfølelsen til sine borgere i det digitale økonomiske snittet. En ting som vi har, jeg tror vi har snakket om kanskje i 10 år, kanskje når de store plattformene kom, Facebook, Twitter som det hette en gang tidligere, at de skulle da komme inn, altså ødelegge omtrent bankbransjen, og det har jo ikke helt blitt sånn, Maria. Nej, og så er det jo litt sånn klisjé å måtte si det først da, men jeg tror vi det riktig det en sier, at en har en tendens til å overvurdere endring i det korte bildet, og undervurdere i det lange bildet. Så nei, det har ikke skjedd så fort som vi kanskje trodde, men jeg tror vi skal være ganske forsiktige med å undervurdere at det fortsatt kan komme. Og en av grunnene til det er jo nettopp AI, eller det vi nå ser av den enorme både dataflyten og datainnhentingen som de store selskapene faktisk gjør hver eneste dag, og som de nå kan koble opp mot enda bedre teknologiske verktøy. Og det å, vi ser jo fortsatt at de beveger seg inn mot bankbransjen, sant? Se for, både på Apple og på Facebook. De har på en måte ikke gitt opp det sporet, men det handler jo egentlig ikke om bankbransjen som sådan. Det handler om å lage så gode og enkle løsninger for kundene sine som overhovedet mulig, og det gjør det ved å kunne levere de tjenestene kundene trenger, når de trenger det, der de trenger det. Og derfor så tror jeg at for eksempel når vi snakker om embedded finance, sant, at du betaler for ting i den flyten du er i, fortsatt er veldig, veldig viktig. Og da er ikke det så viktig for kundene om de gjør det med mobilen eller med kort, eller om de går i banken og får saldoen sin eller en annen plass. Så, og tilsvarende når du først da har kunden, så kan du like godt tilby både boliglån og andre ting. Så jeg tror ikke vi skal undervurdere, og jeg tør i hvert fall ikke, jeg får se litt på deg da, men jeg tror ikke å avskrive at den faren er over i det hele tatt. Jeg synes det er så djupt fascinerende. Hvordan all insikt aldri er linjært. Vi bare sitter og ser på det, og så plutselig så skjønner vi det, sant? Det føles som om diskusjonen om AI eksploderte i år. Men det har jo vært en lang pågående, tung forskning knyttet til AI på mange områder, men i vår bevissthet så eksploderer det nå. Og sånn er jo det også med denne her ideen om at de store, særlig amerikanske tech-gigantene kommer og disrupterer bankmarkedet. Så jeg husker jeg var i Silicon Valley i lag med masse små og store sparebanker. Dette er 2018 og det er sånn skikkelig disruptiv huffing. Alle bare sitter og bekymrer seg. Sånn. Banksjefer i slutten av 50-årene er veldig bekymret. Og så har du helt rett. Vi har ikke sett hele utfallet av dette enda, men den der huffingen, det var i hvert fall veldig avklarende for oss som var med fra Sparebanken, så at vi tenkte, ok, utfallsrommet er stort. Det vi skal gjøre, det er å prøve å bruke det handlingsrommet vi har til å være vår egen disruptive motkraft når vi vet at gigantiske endringer kommer, vi bare vet ikke helt hvordan og hvor tid. Mm. Er det også, for det dere snakker om er jo sykt gode brukeropplevelser, og så er det datadrevet, altså det er det som gir fuel. Da. Er det ideen bak Bulderbank med gode brukeropplevelser? For det har jo rent inn med kunder, eller i hvert fall det er det mediene skriver, hvis vi kan stole på det. Da. Hva er ideen med Bulder? Det er akkurat dette. Når vi kommer hjem fra Silicon Valley, så tenker vi at hadde ikke det vært utrolig fett at en nærmere 200 år gammel sparebank er den som disrupterer norsk finans med ideen
om å våge å kannibalisere på seg selv. Sant? For det var det største barriere for oss mentalt. Kan vi lansere en kanongod brukeropplevelse til et smalere segment med ren digital plattform, samtidig som vi forvalter den tradisjonelle sparebankmodellen med relasjonsbanken med stort kontornett. Og så tegner vi ut da posisjoneringsstrategi for Bulder Bank som skulle være diametralt annerledes enn posisjonen til Sparebanken Vest. Vi brukte Needscope, sant, som et veldig sånn nyttig verktøy for å forstå ulike kundeprofilers behov. Og så lagde vi et merke som skulle være veldig krisp på den grupperingen som vil ha bare fikse alt selv i digitale flater. Egentlig langt på vei S-banken sin posisjon da S-banken kom for 20 år siden. Da. Og da var det kombinasjonen av steingod UX, kjempespiss merkevarebygging og et veldig, veldig godt produkt i bunn som at renta justerer seg selv i takt med eiendomsverdien på boligen din. Da. Og det har virkelig hatt den veksten som du har oppfattet. Men det som gjør oss aller mest stolt er at nå er, og det er bare 4 år gammelt dette merket, nå er Bulder på topp i Epsi. Kundene elsker Bulder. For det flere innganger her. Man kan jo da gjøre som Sparebank Invest, da, og liksom gjøre noe som endrer på forretningsmodeller eller hva som helst. Mens i DNB har en følelse av at dere skal lage sykt gode ting under DNB-merkevaren. Eller er det helt far-fetched? Vi ønsker å lage sykt gode ting under DNB-merkevaren, men jeg tror at det som er viktig i dette, at det å lage kjempegode digitale opplevelser, det må vi gjøre alle sammen. Og det her vi begynte da, at jeg tror at norske banker generelt er gode på digitale kundeopplevelser. Og så har vi selvfølgelig mye vi kan jobbe med. Sant? Tøysa lo jo litt i sted. Det er alltid ting vi kan jobbe med og bli bedre. Og det er jo der vi synes det er veldig interessant nå, med den nye teknologiske utviklinger vi ser, hva kan vi gjøre for å virkelig forsterke opplevelsen at kundene blir sett, både fysisk, det som ønsker det, på bankkontor, men også digitalt. Hvordan lager du personalifiserte kundeopplevelser for akkurat meg og akkurat deg? Sånn, her tror jeg jo at kunstig intelligens nå over langen vil kunne gi oss helt fantastiske muligheter. Så det er på en måte en akse. Men dette med innovasjon er jo også noe som en hele tiden må ha fokus på. Da. Fordi akkurat som jeg tenker at veldig gode digitale nettbanker er en etter hvert en commodity, sant? Ikke gå til en bank som ikke har en god mobilapp. Så vil også mye av AI-en vi jobber med i dag være litt sånn everyday AI. Sant? Det at du sitter i et dokument og at du bruker en kopilot og får laget en PDF på halvparten av tiden som før, det at du får laget summary når jeg får lange rapporter ved å trykke på en knapp, genialt. Men etter hvert så vil du ha tatt ut effektiviseringsgevinsten eller fordelen av det, for dette gjør alle. Det som da blir interessant er å klare å finne de lommene i din bedrift som gjør at her kan AI-en virkelig på en måte lage noe helt nye kundeopplevelser, eller distribuere måten du for eksempel driver core operations på, eller den typen ting. Og det samme vil jo det også være med innovasjon. Hvilke produkter er det etter hvert vi kan lansere som vil være helt nytt for kunden? Og sånn var det vi tenkte den gangen vi lanserte Vipps. Sant? Dette var jo noe nytt. Ja, det fantes andre plasser i verden, men det var jo noe nytt. Og så samtidig så turte en da, og det må en jo gi ordentlig kudos til disse banksjeferne i 50-årene som var med deg til Silicon Valley, at det de også turte da, det var å søke samarbeid på tvers, for vi tenkte at dette var noe som var så viktig at det norske bankfellesskapet måtte være sammen om for å få skalafordeler på. Så det å tenke innovasjon, ja, noe er jo hverdagsinnovasjon innen de bankene, noe innovasjon en liten stund, og så blir det noe som alle holder på med, og så av og til så kommer en over om å legge til rette for disse større disruptive innovative prosjekter. Og da var jo Vipps et eksempel på det da. Dere er veldig iger på å snakke om AI. Vi kommer dit, jeg lover det. Men, men for å få ut det potensialet, så må du ha orden i sysakene dine, altså på dataene dine. Virkelig. Og det er det mange som sliter med. Mye er i silor og så videre. Hvordan er det dere jobber med dette?
kan jo vi må gjerne skyte inn her altså, men vi har jo lagt en datastrategi for ganske mange år siden som vi prøver å jobbe mer eller mindre systematisk etter da. Det er jo ikke så lett. Det data er komplekst. Og en ting er å vite hvilke data du har, men noe annet er det å klare å systematisere det på en sånn måte og ha så gode merkelapper på det at du vet hva det faktisk kan brukes til, sant? Vi er opptatt av datasikkerhet og integritet i dataene og det er mye personvern inni her. Men vi har jo satt i gang nå en reise der vi bygger ny dataplattform for våre data, som også skal gjøre noe som jeg synes er aller gøyest av, men som demokratiserer bruken av data. Fordi før så var det sånn at hvis du skulle lage en morsom reklamkampanje da, så måtte du kanskje få omtrent ingeniørene til å få hente ut data i de ulike datavarehusene eller ulike datakildene. Nå ser vi jo gjennom de pilotene og den nye dataplattformen vi bygger på nå, at da kan vi trene data scientist til å, som før var enten økonomer eller markedsfører eller hva som helst, til å hente ut denne dataen selv, mer som en slags no-code, low-code bruk av plattformen. Og da blir det mye mer sånn demokratisk bruk, da IT blir på en måte demokratisert i bedriften, og at det er mange flere mennesker enn før som faktisk jobber med teknologi og kan bruke det verktøyet. Og det er klart at når vi får samlet det til mer, vi får nå samlet denne bruken på en plattform, til mer vil også DNB kunne bruke dataen på tvers til å lage enda bedre kundeopplevelser da. Så, men du må rydde litt i reire først, altså, for det er litt sånn shit in, shit out. Mm. Og det er jo en betydelig ryddejobb. Jeg har ikke truffet en eneste som jobber i finans og sier at hos oss er det perfekt. I så fall har du blitt veldig bekymret. Men, ja, men demokratisering av data betinger jo at du har de beste folka med størst mulig forretningsinsikt til å forvalte og forstå verdikjeden da baklengs til de som skal ha plattformansvar. Og i vår organisasjon så er den der ryddejobben og tydeliggjøringen av de som skal bruke dataene i praksis kundenært i front, er super aligned og veldig lojale til premissene for de som forvalter plattformstrukturer. Der er vi klar til å gjøre neste modifikasjonsgrep for å få det til. Og det eneste interessante er jo å sikre større kundeverdi og høyere lønnsomhet og datasikkerhet, kinderegget. Det er jo det som er avgjørende for at vi skal være konkurransedyktige i et bankmarked som blir tøffere og tøffere for alle. Helt enig i det. Og så er vår evne til å ta inn data fra andre steder for å bli mer og mer interessant. Vi snakket om API-er fra det offentlige i sted. Når du får para de API-ene og de dataene med dine egne data, så får du veldig, har du et mye større rom å spille på, enten det er kreditvurderinger eller andre ting. Men også etter hvert da, når du kan hente data fra andre eksterne kilder igjen, hvordan det kan gi deg for eksempel en bedre risikoprofilering av et case. Da. Og når du da har de beste folka inne, til å forstå forretningslogikken som ligger implisitt i valgt teknologi, og de kan bruke denne dataen til å fintune parametersettingen, så tror jeg også at en kan få til byks knyttet til både kunde, verdi og lønnsomhet. Det er som musikk i øynene for kundene, tenker jeg, hvis at vi nå får mer relevante og skreddersydde tjenester. Kommunikasjon ikke minst. Det er ganske mange bankkunder der ute som føler at hvorfor får jeg denne? For å si det sånn, når jeg i en alder av 52 får reklame fra Sparebanken Vest, der det står slik sparer andre på din alder, og det er menn på 70 med surferbrett. Mm. Ja, men jeg er litt sur på Stena Line også, som driver og sender ut sånn brev i posten, snart er du 50, kom ja. På tur. Ja. det må treffe seg, vet du. Ja. Så vi er veldig god på relevans, og bedre skal vi bli. Og så er det også samtidsrelevans. Vi ser at i mange flyter der to parter må inn og signere. Så stopper det opp, og så blir det liggende, og så glemmer en det, og så blir det bare en barriere å få det fikset. Da. Så i veldig viktige produkter, typ forsikring for ungene dine, det å ha innebygd nudging, sånn at travle foreldre får signert de dokumentene og tikket av der de skal. Det er helt avgjørende. Minne på at barna faktisk blir 18, og at det er dette ut av forsikringsordningen, ja, for eksempel, eller at det nå har helt andre tilganger på konto og kortene sine. Mye snacks. Jeg tenkte vi kanskje skulle være litt praktiske, for det høres ut som dere har orden i sysakene.
Ja. Det var din ord, så vi jobber knallhardt med å ha orden i sakene. Men for da ledere som hører på denne podden, hva er liksom de viktigste rådene for å få, for det er helt kritisk, det vi skal dykke ned i senere er jo AI, og det, er jo, det går jo ikke å bruke AI på dette uten at det er i orden. Det er masse data overalt, flyter i siloer. Hva gjør du for å liksom ta grep om det? Og så er jo folka viktig, selvfølgelig. Nej, jag var ju så vitt inom det där. Vi har satt igång med att modernisera själva, vad ska jag säga, datavarehuset vårt da. Eller dataplattformen vår. Den har vi satt igång ett större moderniseringsrejse på. Och det är också för vi ser att den nya måten att bruka banken på, den nya måten att i våra produktsystem bruka våra lagringsbaser på, kräver mer kapacitet än det gamla datavarehuset också hade. Så det är också något för en vuxen smärta i hur vi var satt upp för det. Så vi moderniserar dataplattformen vår, så det är ju kanske delvis svar på frågan lite, men det är också snack om att rydda existerande data. Det är snack om att få kontroll på ustrukturerade data, så vi kallar det sant, i förhåll till personvärnregler och den typen ting. Så det är ju olika jobb som ska göras. Jag tror det är därför vi flackar lite. Hur ska du börja? Nej, det är jättegott frågan, men svaret är väldigt mycket då. Jo, och för vår del så går nog ryddjobben längs flera axlar. Min upplevelse är att vi har gjort väldigt mycket bra över tid och är robusta i det en kan liksom definiera som en defensiv datastrategi. Men den där offensiva, det som är tättare på kundens behov, kundens data, kundens adferd i digitala flater, det är mer som må bygges og utvikles i det snittet. Så er det også et annet organisatorisk aspekt. Altså, jeg tror vi har 13 ganger mindre IT-budsjett enn DNB. Vi må jobbe veldig lean og veldig systematisk og snu hver time sånn at vi bruker det best mulig for kunderne våre. Og da er det egentlig den organisatoriske kapasitetsbindingen da. Hvordan bruker vi internt de steinflinke folkene som har spesialkompetanse på dette området? Er vi villige til å bruke tid på å lage rapporter som oppdaterer seg selv, eller låser vi oss inn i litt sånn gamle bestillingsmønstre der nøkkelpersoner er de som har hentet ut data hver gang. Så det er jo sånn ja, for det var det jeg snakket om. Organisatorisk det, binding der som er... Men det er også litt på systemvalg, sant? Ja, fordi at det før også. Så måtte du ha hjelp for å hente ut datene, og målet må være at du skal slippe det nettopp for at de som sitter nærmest kunden og skal lage de løsningene kan hente disse datene selv da. Fordi at hvis ikke bruker du god engineer-kompetanse på ting som egentlig ikke er nødvendig da. Men det betinger også viljen til å lytte på de som har virkelig, virkelig spissast forretningsinsikt på produktområdet til å ta den viktige diskussionen om hva slags rapporter og hva slags parametre er de aller viktigste å monitorere fremover. Da. Det er jo en kulturreise, og da må du tørre. Det gjelder jo veldig mange ting på IT, synes jeg. Altså at når du enten skal modernisere et produktsystem, eller du skal bygge en ny greie for kundene, et produkt eller en tjeneste, eller du skal jobbe med dataverdikjeder som vi snakker om nå, det å tørre å utfordre på hvordan dette burde ha sett ut, i stedet for å tenke at vi skal fortsette å jobbe med samme arbeidsprosesser som vi er i dag, det tror jeg er noe av det viktigste du kan gjøre i alle de kontekstene. Da. Og vi har veldig mye diskusjoner om dette for tiden, sant? I forhold til, det er veldig, vi har jo kommet langt på digitalisering, men det betyr jo egentlig at vi har satt strøm på mye gammelt. Sant? Den gamle låneprosessen, hvordan gikk den? Jo, det var sånn en satt strøm på den før. Sant? Hvis du skulle ha gjort det helt på nytt i dag, hvordan ser det da ut? Og det der gjelder spesielt på det området du er innom også, siden, sant? For, ja, det er fint at jeg har fått de rapportene i alle år, men må de egentlig ha det, må de ha det på den måten? Så når du skal på en måte kravspekke opp de nye løsningene til det på data eller andre måter, da, det å tørre å tenke nytt og tørre å utfordre på en måte den eksisterende arbeidsprosessen. Så folk ofte er veldig glad i arbeidsprosessen sin. Det er jo grusomt å måtte forandre vana. Det synes jo vi alle egentlig. Sant? Vi det, føles, det. Det, det føles så rett. Det føles riktig. Det føles så, ja, det så, så rett. Så det er jo et mentalt skift da, ja. Som jeg tror vi fortsatt jobber med. Jeg, definitivt. Og nettopp det der, våge å slippe bordkanten, det føles så rett, men det flytter ingenting. Det er en sånn kollektiv
diskusjonene som må på plass der et mye mer sånn omforent bilde av hva betyr egentlig kundeverdi på dette området? Hva betyr, hva er lønnsomhetspotensialet langs denne aksen da? Så det gir jo bare alle jobbene i vår type organisasjon som er veldig spesialisert, utrolig flinke ingeniører med virkelig dybde innsikt. Samlet må vi alle sammen komme enda tettere og forstå enda mer presist kundebehov og kundeatferd. Og vi skal snakke om AI. Da synes jeg, da blir dere glade. Det er jo et år siden ChatGPT kom, og AI har jo vært i mange ti år, men det har jo på en måte aktualisert den kraften som ligger i denne type AI-teknologi. Generativ AI, jeg leste en artikkel her at det er faktisk noen kunderådgivere som bruker ChatGPT i kundesamtalen. Jeg vet ikke helt hvordan de gjør det, men jeg får noen svar på noe. Jeg vet ikke om det er noen av dere som gjør det, men kunne dere ha sagt litt om hvordan er det dere tenker på bruk av denne type teknologi i den banken dere er i? Jeg kan jo begynne da. Altså vi våre rådgiver er forhåpentligvis ikke det. Det vil jeg forundre meg sterkt. Men det er klart at dette er jo, var så vidt innom det i sted, det er jo ulike elementer i hva er kunstig intelligens. På den ene siden så har vi brukt kunstig intelligens og maskinlæring i mange, mange år. Vi har snakket så vidt om hvitvasking i dag, sant? Vi bruker det på hvitvaskingscaser, på å sammenligne med hvilke caser det vi før har sendt økokrim. Kan vi finne mer ut om hva som er riktig positive alarmer versus falske positive, så vi kan bruke og jobbe risikobasert på der vi tror det faktisk ligger straffbare forhold. Tilsvarende på maskinlæring, på grafteknologi som ser kluster av kriminelle, kan gi saksbehandleren muligheter til å se koblinger vi ikke ser med det blotte øyet ved å se en og en transaksjon, og så videre. Så på fraud og på hvitvasking vært brukt ganske lenge. Så har du, som du sier, det var liksom først siste år at vi har fått disse store språkmodellene som gjør at de har laget en interface som gjør at vi klarer å interagere med det på en annen måte. Og der har jo nå Microsoft kommet med mange av disse produkter inn i sin tooling. Så i den aksen så driver vi nå og piloterer og tester. Jeg tror vi har 300 brukere på Microsoft sin Copilot. Og fordelen med å bruke Microsoft sin versjon da er jo at da har vi det i en lukket system der vi har kontroll på datene, vi har kontroll på hvordan vi bruker prompter, og de svarene og de gevinstene vi får ut av det blir ikke foret tilbake til Microsoft en gang. Sant? Så det her har vi kontroll på. Og tilsvarende på kodinger, sant? Der er det der vi ser mest produktivitetsfordeler i det korte bildet på testinger, er jo som kodeverktøy for ingeniørene, Copilot på GitHub. Så det er mer sånn pilotering vi gjør, for jeg tror det er viktig at både ansatte og alt fra topp, altså konsernledelsen også er med på å pilotere her da, men at vi helt fra toppen i organisasjonen og i litt ulike miljø går inn og tør å bli litt sånn skitne på hendene og tester disse verktøyene. Fordi du kan ikke sitte i debatter om AI, og så har du knapt prøvd de ulike verktøyene. Du må prøve det opp mot OpenAI sine versjoner selv, og Perplexity og andre apper som du kan bruke for å teste dette. Og noe er bra, og noe er dårlig, og noe er åpenbart en 07-versjon, og noe er bedre. Men at dette her kommer til å gi oss produktivitetsgevinst, det er jeg helt sikker på. Men så er det krukset da. Hvor er det ekte gullet ligger hen? Da ser vi at det vi tester rundt bottene våre, for eksempel, det tar en stund, tror jeg, da, til du får et investeringsråd fra en av bottene våre, men det betyr ikke at vi ikke jobber med det. Og det vi gjør i første fase er å forsterke våre egne botter i bakkant. For eksempel når vi driver og snakker litt engelsk innimellom norsk eller litt ukrainsk fordi du er flyktning og kommer til Norge, da stopper ofte botter. Sant? Da sier de bare, sorry, forstår ikke hva du sier, spør igjen. Men nå bruker vi på en måte språkmodeller i bakkant for å oversette mellom ulike språk og mate inn igjen i vår bot så den kan gi et riktig svar. Så i den typen bruker vi det allerede. Men jeg tror det tar en tid før vi tør å slippe deg løs som rådgivere, for da skal vi være 100% sikre. Vi lever av tillit, vi var innom det i sted. Da skal vi være sikre på at rådet er riktig. Da klarer vi ikke vi har noen sånn hallusjonering som gjør at du plutselig kjøper aksje i feil selskap. Mm. Og den balansegangen som du setter ord på, den er veldig tilsvarende hos oss. Og så parallelliteten da til disruptiv huffing i 2018, så er det også mye AI-huffing, og så er det mange som har opplevd det som forløsende at det blir sagt jobben din blir ikke erstattet av AI, jobben din blir erstattet av noen som mestrer
AI. Så den der utforskingen langs effektiviseringsspor jo helt åpenbart, og der vi veldig aktive. Vi har læredag med vårt miljø første torsdag hver måned, og jeg tror vi har hatt AI på agendaen tre av disse læredagene, og inne i det terrenget der vi nå mer for alvor utforsker, ikke effektiviseringssporet, men hvordan ser det ut når vi bruker disse verktøyene for å skape verdi i kundegrensesnittet, velvitende om at vi må være helt trygge på data, del av dette da. I denne konteksten, for jeg gjorde et søk her i forbindelse med research, Google funker jo fremdeles, og det mye samarbeid her med klynger, startupper og så videre. Hvor viktig det samarbeidet for dere for å drive innovasjonen videre? Eller kunne dere gjort det uten disse startupene? For eksempel på maskinlæring på hvitvasking, så har vi samarbeidet med startup-selskap, eller mindre fintech-selskap, eller kalles label du vil ha på deg. Mm. Og tok utgangspunkt i noe vi synes var interessant der, og jobbet med det for å utvikle løsningene videre. Det vi har så mange mindre selskaper savner, er jo nettopp alle disse dataene. Sant? Mm. Sånn at det å få lov å teste verktøy inne i våre, det går 1,5 statsbudsjett nesten gjennom våre betalingssystem hver dag. Det er helt enorme tall, nesten 1,5 statsbudsjett. Nesten 2 faktisk nå. Og det volumet er så stort da, at det å prøve å finne uredelige transaksjoner, eller transaksjoner som innebærer hvitvasking, det å se hvilke gamle damer som er i ferd med å sende penger ut av Kjerringøy og til et eller annet land langt der borte, det er veldig vanskelig for mennesker med det blotte øye å se. Det er helt umulig. Så vi er helt avhengige av gode overvåkingssystem. Og da er maskinlæring helt fantastisk i den aksen der. Og der er det mye startup som har bidratt inn på forskjellige vis sammen med oss da. Og vi har jo flere samarbeidsformer hos oss. Noen ganger samarbeider vi helt plain med som partnerskap, andre ganger kjøper vi jo tjenester. Samme økonomisk rådgivning i mobilbanken, der har vi også kjøpt og samarbeidet. Det har vel kanskje dere også på den aksen. Så det er jo litt sånn forskjellige versjoner da. Og andre ganger så kan jeg nå kjøpe en vanlig SaaS-løsning når det blir litt større. Så det gjør vi jo også mange steder som der det passer. Mm. Det er samme strategien. Den tilnærmingen der du først er veldig sånn avklart på hva er sånn kjernen i registeret vi skal levere, og så avklarer hvor er det vi kan være i lead, og hvor må vi søke samarbeid, det gjør vi også. Der vet jeg at særlig i den tidlige fase, jeg vet ikke hvor langt de er kommet i operasjonalisering, men Finance Innovation, som er klinge basert i Bergen, er veldig viktig samarbeidsarena for oss. Og så på AI-siden så har vi også hatt et tungt samarbeid med Kognitivsenteret, som også ligger i Bergen, som har jobbet med denne tematikken i veldig, veldig mange år. Så det er akkurat det samme tilnærmingen til å kapitalisere på økosystem hos oss. Men nå snakker du om selskap. Jeg tror noe av det som er veldig viktig, og spesielt når vi snakker om AI, altså mitt svar er jo litt maskinlæring, men også generelt da. Men i forhold til dette spørsmålet her spesielt, så tror jeg det er viktig å bare erkjenne at dette området er likevel såpass nytt at det samarbeid med akademia er også veldig, veldig viktig. Og vi har samarbeid både med Universitetet i Oslo og NTNU, og det har jo også flere banker og andre selskap, og der vi ser på enten det er norsk språkmodell, enten det er utveksling av kompetanse for å ta tyngre doktorgrader på ulike temaer tilgrensende de samtalene vi har her nå. Eller måten vi utdanner studenter på sammen med Universitetet i Oslo, Greenhouse-programmet vårt, som vi kaller det, der vi sammen med Universitetet i Oslo utdanner arkitekter, for eksempel. Alle de måtene her, ja, det er viktig for næringslivet, tror jeg, å samarbeide med mindre selskap for å få fram ekte innovasjon, men jeg tror jamen det er viktig at vi samarbeider tett med næringslivet også, for å både drive næringsrett av forskning, men også faktisk løse konkrete, mer kortsiktige problemer. Ja, den doktorgrad på 4-5 år kan gjøre det. Mm. Så det er like viktig for oss da. Jeg tror det kommer til å bli enda viktigere fremover, faktisk. Vi pleier å si at teknologi er jo ikke viktig. Det er jo folkene som er viktige. Og det er mangel på kompetanse. Jeg vet ikke om dere føler det på kroppen, men det mangler jo ganske mange studieplasser. Det er for få kvinner
Det er estimert at Norge kommer til å mangle 40 000 teknologer innen 2030, og i sneglefart så har andel kvinnelige søkere til teknologifag øket fra 19-27%. Det tikker riktig vei. Og det tikker i slow motion, men det som er veldig urovekkende, det er at kvinnelige teknologer blir ikke så lenge i lederposisjon, de skifter beite igjen, som betyr at andel damer som rollemodellerer hva det vil bety å være teknologileder, kanskje, men vi er range da. Se på våre bakgrunner, sant? Det er ikke tradisjonelle teknologistudier vi kommer fra, noen av oss. Den rollemodelleringen må opp, fordi at ja, du sa det jo i sted, teknologi isolert sett løser ikke noe. Det er det hele verdikjedetankegangen. Der kundeorienterte teknologer med djup forretningsinsikt er det dette vesle landet trenger mer enn noen gang. Og det er jo utrolig viktig. Du sa i sted at vi må jobbe tett med utdanningsinstitusjoner og akademia. Det å få til en mer presis diskusjon om hva slags teknologiskills dette landet trenger fremover, og få akademia til å være med og bidra til det. Og at det må inn i alle studier. Altså, en ting er at vi trenger flere studieplasser på IT. Den er opplest og vedtatt, det gjør vi. Vi trenger også å få teknologiforståelse og bruk, som du er innom. Det å klare å koble domenekunnskap, da, enten du er sykepleier, eller lærer, eller økonom. Den typen kunnskap med også teknologiske muligheter på det fagfeltet, tror jeg også blir viktig da, altså øke teknologikompetansen. Og jeg er jo for at vi helt fra ungdomsskolenivå skal dytte mer tech inn i skolen da. Fordi at det du ikke forstår, det er også veldig vanskelig å velge senere. Så hvis ikke vi gjør noe av dette obligatorisk på ungdomsskolenivå, så tror jeg heller ikke vi får flere jenter til å søke dette fremover. Og det er jo kjempeviktig å ha en mangfoldsdiskusjon her, fordi at på dette området, spesielt på teknologi og innovasjon, hvis du er veldig skjevfordelt enten på kjønn eller kultur, så lager du produkt og tjenester som ikke treffer befolkningen. Og på AI, du kan lage produkt og tjenester med tunge biases som du ikke ser, fordi at du rett og slett ikke har en ordentlig god mengde data å prøve det på, som ikke har disse underliggende forskjellene i seg. Så du får feil på feil da. Så det, tida er virkelig moden for å sette kraft bak dette da, synes jeg. Og det du peker på, tenker jeg, er det utdanningspolitisk viktigste budskapet da, fordi i absolutt alle verdikjeder så kreves den kompetansen som vi snakker om her. Og når vi er et lite land med en åpen økonomi, så er det helt avgjørende at vi bruker hele bondbredden i kunnskap og kapabilitet, og da er det helt avgjørende å skjønne at denne kunnskapen er en sånn integrert enabler for veldig mange andre typer innsikter og kompetanse vi trenger. Ikke noe på siden som kan la seg velge vekk da. Men vil du ha en brandfakkel? Hiv ut. Jeg vet ikke om det er en brandfakkel. Men jeg har alltid snakket veldig varmt om at vi trenger veldig mange flere studieplasser, og jeg mener det. Men du kan jo også argumentere med at med den utviklingen vi ser nå på kodeverktøy og dets like, så trenger vi kanskje ikke 40 000. Jeg er spent på neste gang Abelia tar den undersøkelsen, for det er ikke sikkert vi mangler 40 000 ingeniører til 2030 eller teknologimedarbeidere. Kanskje det tallet i hvert fall bare er halvert da. Kanskje AI-en hjelper oss litt. Og da er jo den lille brandfakkelen der da, at vil dette nå gå litt av seg selv i riktig retning, og burde vi heller legge energien på de tingene som AI kanskje ikke kommer til å løse for oss i fremtiden, som for eksempel er varme hender, sykepleiere, lærere, den typen kompetanse, at det er de yrkene som må løftes på et annet vis for å tiltrekke seg dagens ungdom. Fordi disse andre tingene, det vil vi kanskje løse på litt andre måter om 10 år. I don't know. Spiller det inn til digitaliseringsstrategien i regjeringen? Jeg tenker at jeg vil hive litt bensin på denne brandfakkelen. Den går unna. jeg tror at effektiviseringsdimensjonen som du adresserer, jeg tror på det. Men innovasjonskapasiteten vår har ikke noe med effektivisering å gjøre. Så det ultimate må jo være at den der håndverkskodingen som vi får automatisert eller liksom fikser med AI,
da må vi bruke samme ressurser til å tenke ut nye løsninger, tenke nye innovative grep, og når du ser at andelen norsk ungdom som ser for seg at de har lyst til å grinde noe selv, altså, jeg tror aldri har vært lavere, så tror jeg at AI kommer ikke til å fikse det da, kanskje snarere tvert imot forsterker den problemstillingen. Så vi får et handlingsrom til å bruke ressursene våre annerledes, og det handlingsrommet det må vi bruke strategisk. Begge to jobber jo i organisasjoner hvor dere får til ting, og uten folka så får man jo ikke til noen ting. Kunne ikke sagt litt om hvordan er det dere som ledere jobber med folka for å få de med på løsninger hvor vi ikke setter strøm på papir? Altså, hvordan er tenkningen, sier hun? Jeg har jobbet lenge i Sparebank Invest. Jeg har vært i konsernledelsen siden 2009, men den jobben jeg har nå med ansvar for front-end-miljøet, det er det gøyeste og det drøyeste jeg har gjort som leder i Sparebank Invest, fordi det kjennes så akutt at nå må vi få bukt med det syndromet putte strøm på papir. Vi må få bukt med alle prosessene som føles så rett. Og vi må klare å forstå det vi er så glad i, sant? Relasjonsbank som skal være tilgjengelig for folk på deres premiss, både digitalt, callcenter, flinke rådgivere ute. Det handler om å reformulere hva en relasjonsbank skal være når det digitale legger så store premisser, og der teknologi åpner helt nye mulighetsrom. Så det å forstå seg selv på nytt er egentlig det vi jobber aller mest med. Og det er veldig inspirerende og veldig frustrerende, fordi at konkurransen i næringen er høy, så vi må jo jobbe som gal for å optimalisere business as is. Samtidig som du skal prøve å tenke, hvordan ser det ut hvis vi bare helt systematisk tenker digitalt først, og vekk med alle manuelle prosesser helt fram til det punktet der det kanskje er rett med en rådgiverinteraksjon. Så helt fundamental gjennomgang av hvordan vi forstår oss selv og styrken i vår forretningsmodell, det er det som gjør det så gøy og så krevende. Jeg kan jo kjenne meg igjen i deler av dette, da, men hvis jeg skal ta en annen vinkel på det, så tror jeg at det er jo en ting er å legge tydelige strategier da, som vi er sikre på veldig mange av oss er flinke til, men noe annet er å faktisk sørge for at det blir gjennomført. Og i vår teknologistrategi så har vi satt av, hva skal jeg si, en av tre biter. Det handler rett og slett om å bygge for eksempel ingeniørkultur, og bygge en mer produktorientert mindset rundt en del av måten vi skal jobbe med modernisering på, for eksempel, og utvikling. Så du må sette noen konkrete mål, og så må en jobbe med det. Og da tror jeg det er viktig med å si det høyt, men det er også viktig med å ha en konkret feedback-kultur, både på det som funker og på det som ikke funker, for eksempel. Og så har vi også satt i gang ganske mange sånn reskill og upskill løp hos oss. Og reskill, det er når du tar sånne tullinger som jeg som er jurister og har lyst til å bruke det til noe annet. Da trenger jeg en reskill. Det kan være et mer intensivt løp på 3 måneder, 6 måneder, bli dataanalytiker eller data scientist som vi en gang kjørte, eller vi har software engineers reskill-program. Flere hos oss som har snakket mye om det før. Det synes vi var veldig gøy, og det var det veldig stor suksess med. Eller så har du mer upskill, sant? Og det kan være på jobben trening, men det handler også om mindre kurs, det å få lov å delta på kurs, samlinger. Vi kjører veldig mye også digital opplæring, og vi har vårt eget sånn NBU University med ulike moduler du kan gå inn på og ta. Så noe av dette er kultur, veldig enig med Siren i det. Mye av dette er kultur og er hoden til folk. Det man jobber ganske systematisk og konkret med, og så er det en del verktøy og metodikker som vi kan bruke for å faktisk passe på at vi får med oss folka våre inn i den stadig nyere verden som blir både mer kompleks og veldig mye
og mye gøy i det også, men den blir mer kompleks. Og da må vi ha med de folkene med som både har kompetanse om banken og systemet og prosessene våre, og ikke minst kundene våre, og så må vi koble dem på ny tech og nye behov da. Det her er evigvarende arbeid da, og dette tror jeg gjelder ikke bare banknæringen. Jeg tror det er veldig mange bedrifter i Norge som må gjennom akkurat det som Sian beskrev og som jeg er innom det. Og derfor så har vi definert vår konkurransestrategi som evnen til å lære kjappere enn konkurrentene våre. Så fast beating the slow. Vi er stor nok til å gå alene, stor nok til å gjøre disruptive rykk, og så er vi små nok til å være smidige og kjappe. Og det å sette ord på, hva betyr det da egentlig? Sant? Det er jo ingen som tenker at vi skal ha høyere, større kostnadsbase og tregere organisasjon enn andre. Så det å faktisk jobbe veldig systematisk med å gå fra preik til praksis, det å sette ord på, hva adferd er det vi de facto viser hverandre på jobb hver dag, når vi kan kjenne at nå flytter vi oss, nå får vi det til. Så for oss har det vært helt avgjørende. Vi har investert, vi har jobbet med dette i 10 år, og så ble det vi kaller kulturdokumentet, det er inspirert av Netflix og de store tech-selskapene, som veldig presist setter ord på kulturen, på en sånn måte at du kan observere og gi hverandre feedback, som du sier da, i hverdagen, på at nå gjør vi, eller gjør vi ikke, det vi er blitt enige om som skal ligge til bunn for den suksessen vi skal få til kommersielt. Så det å ha et veldig presist språk for hva vi gjør for hverandre på kontoret hver eneste dag, det har vært en viktig nøkkel for oss. Og så må vi trene da, på den der live feedbacken, sant? Ta ned terskel for å kunne gi hverandre løpende tilbakemelding, og så systematisere læredagene, lederutviklingen. Jeg har sikret at produkteierne våre er integrert i strategi- og lederutviklingsprosessen i banken. Helt avgjørende at vi har et kollektivt tydelig eierskap til det som er overordnet strategiske mål, og at alle skjønner hvordan de selv adferdsmessig kan bidra til det. Det er jo det som er nøkkel i teknologiorganisasjoner, å få opp læringslupene. Vi var nødt til å sette det ordentlig i fokus på. Og hva er god ingeniørkultur? Sant? Hva er god innovasjonskultur, produktutviklingskultur? Du må tørre å sette opp på det der. Men jeg tror stikkordet er noe med læring her. Sant? Evnen til og viljen til å lære, og det å være motivert til å lære nye ting. Jeg synes det er så utrolig kult. Vi har jo folk hos oss på med godt opp i året, som mange ville tenkt bare gikk og tenkte på pensjonsalderen, som setter seg ned og lærer seg helt nye teknologier, og som har med seg en, hva skal jeg si, en domene fra kunnskap for betalingsområdet for eksempel. Da. Så vi har en større modernisering på. Og så setter de seg ned, og så er de med å dra dette løpet inn, i stedet for å satt seg i pensjonisthjørnet sitt og begynt å drikke te og spise små kake. Så er det liksom pionerer hos oss da, på å bygge bo mellom det gamle og det nye. Og de folkene der er bare helt uvurderlige. Ja. Da er det attitude jeg snakker om, ikke alle. Det er læringsvilje, og det er attitude. Nei, det er veldig, veldig verdifulle ambassadører. Mm. Og den der sulten etter å hele tiden jage hvordan bedre ser ut, den er ikke aldersbetinget. Nei, det er den i det hele tatt. Den er ikke. Så en hylleste erfaring. Ja, faktisk. Virkelig. Mm. Vi kunne ha sluttet her, men jeg lovet jo innledningen at vi skulle snakke om what's the next big thing. Hva er liksom det hotteste dere snakker om? Jeg vet ikke om dere kan avsløre det en gang, men gi oss en liten smakebit. Jeg har lyst til å svare generelt da. Vi kan ikke avsløre hva er våre hotteste nye ting. Men jeg tror generelt en av de tingene som jeg har brukt mest energi på å tenke på da, i det siste, det er hva skjer den dagen maskinene blir kunder i banker. Det synes jeg er et veldig interessant spørsmål. Fordi du kan tenke deg nå når vi kanskje etter hvert får være vår personlige bot, den mater på dine egne personlige dokument, den henter dokument både fra internett og fungerer både som din Google og personlig assistent. Det er jo det som er så fantastisk med AI. Du får egentlig din personlige assistent. Og allerede i dag så får du, hvis du spør
kan du arrangere et bursdagsselskap til en 12-åring, hva skal til, så vil du få en 10-punktliste av de tingene du skal gjøre. Jeg tror at om noen få år, så vil jeg også si, hvis du skal bukke lokalet til deg, trykk ja, og så neste skal jeg bestille mat på pizza, ja. Hvordan tar du imot maskiner som kunde? Det synes jeg et veldig gøy filosofisk spørsmål å tenke på. Når folk lurer på hvordan bytter du bank raskest, vi har jo aggregatorer i dag, men hva skjer når alle får sin personlige aggregator som kan agere på dine prompt og dine rammer på hvordan disse tingene er satt? Det er noe av det jeg synes er. Det synes jeg er en egen podcast i verden. Ja, jeg synes jeg så en demo en gang også med Google Assistant, hvor den gjør en del operasjoner praktisk, bukker restaurant og sånt. Og vi ser jo for oss, da kan du tenke deg så fett å lage, ha en mobilbank der du går inn, og så får du beskjed om for eksempel, hvis du er en liten startup da, vi har jo mye gode løsninger digitalt for små selskap i dag, men jeg vil si at der har vi også et langt stykke å gå. Du får beskjed om, sant? Vi har nettopp laget noen nye API-er hos oss på, her får du, nå forfaller regningen din på moms for eksempel. Det er ganske vanskelig for små selskap å huske når det ikke det kommer inn som vanlige fakturer. Det blir liggende plutselig så, hva skjer nå? Men nå forfaller snart momsen din, nå skal du snart betale skatt. Det betyr du trenger så mye penger. Trenger du nå en utvidelse av rammekreditten din? Fordi du selger jo tross alt markis, og vi er i desember, det er ikke din beste måned. Sånn, tenk å få den typen personalifiserte råd, og også at det er muligheten til å gjennomføre faktisk bevegelsen. Vil du utvide rammen din? Ja takk, det vil jeg. Og det som er så sykt deilig, se for deg, da har du liksom, ja. Høres deilig ut. Ja, det som er så sykt deilig med den der utopiske, eller kanskje semi-utopiske opplevelsen, det er jo at det er jo egentlig bare skalerbart versjon av det virkelig gode rådgivere har gjort. Så for meg da er old is the new loud. Det å bare jage tilbake igjen til kjernen av hva det er som er helt avgjørende for en kunde i møte med en bank. Og jeg tror det er en dimensjon som ligger fast, og som veldig mange av oss ikke er i nærheten av å jobbe djupt nok med. Og det er jo at økonomi er den sterkeste identitetsfaktoren for enkeltmennesker og familier. Altså dette er plattformen for alt vi er og alt vi får til i livene våre. Og det å virkelig, virkelig tappe med mye høyere presisjon enn det vi har gjort i dag, inn i behovene, ligge i forkant sånn som du adresserer, og virkelig spille kundene våre god, i en tid der vi vet at det økonomiske makrobildet kommer til å være veldig mye mer krevende det neste 10 året enn det vi har bak oss. Så potensialet, når vi bruker teknologi rett, når vi bruker ressursene våre rett, for å levere på samfunnsoppdraget vårt, det inspirerer meg veldig. Enig. Det der, vi burde hatt en egen podd om det. Dere kan komme tilbake. Så lenge vi kan spille den inn i Nordfjæred, så er det samme for oss. Ja. Vi kommer. Vestlandet for the winner. Så. Yes. Maria og Sirin, tusen takk for at dere kunne være med, og tusen takk til deg som har lyttet på. Takk. Du har nå lyttet til Teknologi og mennesker, laget av Atea og Oslo Business Forum. Liker du podcasten, setter vi stor pris på om du gir oss noen stjerner, og tips gjerne en venn om podcasten.